Hej och välkomna till Vakurleiki.fo och idag så var det här om Rutt kapitel 2. Hetta så annar pastor vid granska av så fantastiska, lärorika, romantiska jag säger ju med alla jag säger men så go bok. Minnesörde 4 hesa kapitlen är fyra böckerna i Matteus 6:3. Så minns dig lugg att här. Enden av första kapitlet snurrar sig om heimkomna. Naomi kommer hem, hon virkjenner sina synd og Gud teker imot henne. Og Gud hever en 18 man signarna, men hon vet det ikke enn. Og i sin 17. kapitlen sutja vid hvordan Gud börjar at visa sin kærlighet og sine signingar til ter boer. Og vi lærer hvordan ter søker først og rydde Guds, og hvordan Gud nå i kapittel 2 gjever til heimen alt hit omframt. Og Gud ikke bare gjever dem alt hit omframt, han gjever dem mer enn nok. Det er så gjør det i kapittel 2 og 3 og 4. Det flyter ut hiver, det renner ut av stedet dere. Rutt kapittel 2. Jeg har brukt denne kapitlen opp i 4 parter, akkurat som sørst. Første skjer versene snegges om til Boaz og Rutt møtes av akronym. Og jeg har skrevet vi maskin coincidence, I think not. Altså tilfeldighet, det hadde jeg ikke. Så vi får lese første skjer versene sammen. Nu var en skilt med en mann Naomi, ryker med av Achten Meleks, han Boaz. Men bytkene Rutt sier vi Naomi, lät meg fra ut av æken og sanka øks etter oppkron, for hvers egen etter min mage, og sverre henne ja, gjør så, døtter min. Så før hun kom og sanka øks av æken etter tøymene skår og æker, og det ville så til at æken og hun sanka ja, åtte Boaz. Så var skilte vi Elimelek. Coincidence. Boaz kom just her ur Bethlehem. Coincidence. Og han sier vidt deg som hestav inn, Herren vil vi til kom, til svære av Herrens signet til. Så sier Boaz vidt han tjenere søgn som var sett i vidt deg i hestav og hverjon har hentet unga kvinna til. Tjeneren vi var sett i vidt deg i hestav og svære hette med bytt kvinnan og kom her ved Naomi ur Moabslandet. Hon sier, «Løyv mer, jeg sakker opp og savner øks med bonden etter tøymen i hesta». Så kom hon, og han har helt i alløyga så igjen tullje morgen inntil nå, og har ikke kvult så mye som øyne løt. Så spennende. Så vi søker Rutt for ut av løyda etter mæte. Rutt søker først rydgjegods og rettvis hansere. Men hon er ikke passiv i av løyda etter mæte og forsyrja seg sjølven og henne vermeover. Nei. Rutt gjør som kvinnan i ordningen 13. Hon arbeider fra måten til myskurs for å forsyrja seg og synen. Det var nemlig en lov i Israel at man ikke skulle sanka ødeløksene, men at næka skulle ligge etter til de fatak og de som tørva av det. Og Rutt, hon får ut, og i alle det god, og i luttene, og i fralse og sjåle under lovgods, som varde og syrde fyr i henne. Og hugsa der, det er god å ha sett i så lov, at god vil hugsa om de som får hava tørv av hese. Og det er god skriver i Ruttsbók, så hugsa han om te og meg som får lese seg bok. Så personlig er god. Boaz mester og i hånden er styrke. Og Boaz, han høyrer med seg Rutt, som er kommet til trygg god, og han tjener trofest sin vermeår. Og jeg elsker seg årene da han sier at han ville så til at ækren og en sanka ja åtte Boaz, og Boaz kom just ta her. Og jeg husker at han ville så til og just ta ikke noe tilfeldighet. Og jeg husker bare coincidence, I think not. Tilfeldighet, alls ikke. Og jeg halte at det ikke tilvilt. Men det sier noe om hvordan genialer god er, hvordan han er romansker, men også bare genialer. Et annet undermål som jeg elsker akkurat viser at Boaz og Rutt møtes at de møtes ute av ækronen. Og jeg husker myndelige tale at Gud kallar okken tryggvande for ut av ækronen, at vittna for mennesken er vinna mennesker for ham. Og jeg husker med det hva er bedre enn å møtes under mærka ute av ækronen, til at tar man aktive vinna mennesker for Jesus. Så det har vi øyne vekkert vi er sånn. Så vi vil lese vers 8 til 13. Hør i skrift, bøn Boaz er for Rutt. Ta seg Boaz for Rutt. Hør dette min, du skal ikke fære sank øks og nøklen ørne ækre. Nei, fær ikke hiene, men halt her til djetten min her.
Hikk etter hver og ekron til arbeid, de som hesta, og fer at han åtømmen har sagt ved drøngener at han må ikke gjøre det. Og vil du tist, så fer du uiløtning og fader drekka tusen drøngener og øysa. Det var fattlån og anlitt sutt. Bøkte seg til lærer og sier vi han, og så ber det til at jeg har funnet nøye for egen tøynen, så at du viser mer velvilt til at jeg femmant. Boazi svarer henne, mer sagt fra ødelen tøy som tog være for varme og tøyna etter at med tøyn døye. Og så tog først fra feger og mor og frøylandet, og først og folk som du ikke kjente frem og undan. Herren, løn til til, og du har gjørst, og løn tøyn være ryklig fra herren og god i Osles, under hver vondjon du komst og løyde i til løyde. Hun sier, så har jeg tatt funnet nøye for egen til en herre siden du har vært trøsta med og tosa blodlige i tjenest og kvinnetøyne. Men det aldri så flatt at jeg i øynene av kvinnen og jeg i tjenest og kjent her. Det er så vakkert. Så Boazi, øyerne av ekron for å løyde etter Rutt. Han finner Rutt, og han ber henne være verande av sin ekre, og han viser hos han ikke at djeva henne og anse etter henne. Boazi legger mest med underfullt tenker. Han roser henne, for henne trygg og dyrve fylgja god etter, og han roser henne øysene for henne troskap og arbeidssemme. Og jeg husker meg der, kunne det være så løs at vi som tryggvann jenter arbeidet så vel, var så trofastere, at det hørtes vi om akkurat trofeste og akkurat arbeidssemme for herren. Og jeg husker meg der, Boazi ser nekker ser og avhåverde kvaliteter i Rutt. Hun tror det godt, hun trofast, hun ser arbeidsom. Og i hesten hva Boazi ser i Rutt, så tror vi også kvaliteter i Boazi. Boazi han tror gode, han var en løyen, og han en ometalig djevande linte, og en forsyrgjande linte. Og han ikke bare kjent i årgods, men han levde etter tog i ødlån eimjuklega og godsøtta. Og i hesten personen beger Boazi en bøn for Rutt, for øyn med over, ha? Og det som han beger i vers 12. Enda bønnen er en av 4 bønnen i Ruttsbók, som atler vil sverger. Det selv sammen vi hesaferð i Ruttsbók, at god nøyder Boazi sverra hans egne bøn for Rutt. Og jeg hadde også at det en samløyde for okkara bønnerløy. Vi kunne be for vinnen og familien, om alt først kanskje at jeg kan komme til trygg. Og til tøyer så bruker god beer han sjølvan eller legger tøymene hjertet for å vikne for vidkommende. Så vi er hukse med det at vi må være til røyer, at bia for mennesker. Bia høyma, eller bia her som Boazi her for Rutt. Og at vi er til røyer, at tjena gode og være vi til å svære bønnen. Så det vers 14 til 19. Ta i tøyen kom at jeg for at eta, sier Boazi vi henne. Kom her og fader av breinen og dyppa biten i vine. Så sette hun seg tjatøymon i hestav inn, og han ratt i henne bækakoden så hun åt seg mette. Og avleip til henne et skjert. Så hun røstet sånn atter, og hun får sanka. Og Boazi sier vi tjenere skjønner, løy vi henne i øysene sanke middelbonden og gjør henne åkje. Ja, de skulle øysene toa øks ut ur bonden og til henne og lete det lytje, så hun fer til å sanke opp. Og tid må hun ikke døyle henne. Hun sanke no øks og ekne og lyga til kvölds, og ta hun trekste det, og hun sanke var det også som efa av bygge. Hun tog det og for inn i bojen, og vermer henne sa det og hun sanke. Og Rutt tog gavene til i hun hei løf, etter at hun etter seg metta. Ta seg verme over henne ved henne. Hver er du være og sanke øks i det? Hver er du være? Wow, signa over være han, og i vurste til velvilt. Så sier han verme over skjønne, tjekk før hun er være, og sier mavren, og jeg har vært tja i det, og det Boazi. Det er så fint. Jeg er jo ikke mega spent. Jeg håper de kan bli like spent som jeg leser spørsmålene. Og vi søtter her hva Boazi er, og trofeste Rutt. Boazi var særlig god over Rutt. Jeg hadde søtter øyne likhøyder mellom hasangren og Rutt. Rutt er en søva, men hasangren er en yrking, til å si. Han var noen kjenslige uttrykk der. Og jeg husker at samme kærlighet som Salomon hever til Solomit, samme kærlighet hever Boazi til Rutt. Og i hasangren spyr kvinnan, hva de ser han i salmen elsker?
Och i vers 14 så bjöar Boaz Rutt en bita. Han har gjort allt klart, han säger gör så väl. Han som ska bära tack emot det och här är en underfull mynd av tog som Jesus gör för oss. Jesus, han gör ju allt för oss och Golgata. Och vi ska bära tack emot det. Boaz han gav inte bara frivilligt det som han skulle ett Ruttsbók, men han var en glad förgivare till han älskar Rutt. Och han bär sina tjänare täcka ur hans egna bonton och geva det till Rutt. Och jag ska se underfullt det är det här så linde som inte bara ger efter Ruttsbók, men ger efter Ruttsbók av kärleka. Och i vers 16-19 skjuter vi hos Rutt hur avlåt av mäte och fotland fauna och kottne och allt det hon har vid till Naomi. Hon är no midje och det flyter iver. God signar henne bara. Han dörren under cykelgången och där renner ut av henne stebe. Så är god. God önskar att signa oss och ge oss allt det goda som han hever. God törvar att vi färdar hans och säga här Herre. Jag vill gärna få från det här. Jag söker först till trutje. Och det är så den underfulla kärleken som Boaz har till Rutt. Så vi är ofta ordentligt rörd. Och det är tog att det är så med som kärleken som Boaz visar Rutt. God snäck Jesus Kristus älskar mig. Og i hasarsen og fyra nudja stendur, tu hefur tidsi hjärsta mot syster min bror min, tu hefur tidsi hjärsta mot bäst vi ögna egna kaste, liksom en den kärlegan som blir så sterskare med människor, och så mycket möjligt fra gode till okko människor, att god vill det offra sin egna son. Därför likheter som mellan Boaz och Kristus att Boaz var en ryggmauer. Boaz han var en miskonserver mot en framhald som inte gick själv och passade välvilt. Akkurat som vi gissar. Och Boaz visste Rutt, Arne när han hade mött honom. Lika som Jesus visste allt om honom lätt när vi kom att känna honom. Boaz, han tackade Naomi och i naje och nökte eller försörjde henne törvon. Och Boaz gav Rutt värld och röjde med för framtiden. Och i hessare naje ger sucha vid en skuggamind av åkra lösare som Jesus. Och jag alltid tror att det mest fantastiska vi kunde göra som människor till en skuggamind av Jesus. Och jag har alltid så till att läsa om Naomi som spyr, alltså kvar är det värdigt det? Alltså kvar är det värdigt och för er som mären. Vi sucha oss imponera Naomi av tog som Rutt kommer vid. Och så får jag läsa från 20 till 23 här som Naomi frattar Boaz. Ta sig Naomi vid sådana gånger syna Herren som inte har tidigare miskan syna först för att ta med livet eller för att ta med i färner han signar han. Och Naomi säger fram med svina hesen mäver närskylder vi och han lösare åkare. Men bygden han Rutt säger, han säger ösne vimme, hast det tjafelt till munnen, intill det har livet hästar känner. Ta sig Naomi vid sådana konsyna, det är gott efter mun, att du fyldes vid genton hansare. Så var du inte till att färden av nökron äkre. Hon hälsade ta, tja genton Boazer och sanka i öxer, intill bäge bygghäster och fröjdhäster var att ända. Men hon var till hus, tja värme och skinne. Så Rutt kommer hem och jag kan umynda mig så spännande att se frågor så god till att vurst henne välvild genom henne underfulla mannen som är Boaz. Och jag kan umynda mig gosse Naomi för en frid att hon ser att god är aktiv och syrger för det tajmon. Hon ser nu att god är en goda atlan för henne och Rutt. Och vi läser ner att Naomi vet att Boaz som är närskyldig vid här och att han kan vara lösare torra. Så Naomi är Rutt att hålla sig till Boaz. Och det bara en underfull söva. Jag älskar dessa som börjar Rutt. Och jag har det sådana gröjdöm i sig börjar och man kan bara gräva och man kan bara lära och finna mer och mer för en firma läser. Så jag säger bara tack för det och så just att det är nästa för det som kapitel 3. Jag lyder jetta. Och jag smått dronker och jag vill just Daniel och jag vill just Rutt tog Rutt och heja hjärta mitt och Daniel rattet och tjejen tog vill just Daniel och jag vill just Rutt. Här så sangen vi lärde som skolan.